Hei alle sammen, Ellen her, og i dag så er det den 18. juni, og i dag så er det meetup på Tusenfryd, YouTuber meetup med alle fra Nordic Screens og Nordic Open. Så ja, jeg gleder meg kjempe mye. Følg med, det her blir super. Jeg har møtt noen helt super folk, vil dere si her? Legg ut! Kjempekoselig. Si hei på litt der. 3, 2, 1. Hei! Er dere klare for å ta den karusellen der? Jeg løfter ikke. Dere får introdusere dere på kanalen. Introdusere? Si hva dere heter. Jeg heter Petter. Jeg heter Birk. Og du heter? Håkon. Og du heter? Olivia. Og du heter? Maria. Oh ja. Hallo. Er dere klare? Ja. Vi skal ta verdens skumleste karusell noensinne. Nå! Hei! Altså, der er gutta, og så bak foran her så er folk. Nelly. Og så har vi Bea. Og så Frida. Ja, jeg vet ikke hvem det er, men hei Frida. Så nå skal vi spise. Ja. Vi er nå på leting etter Sondre og Paps. Og så har jeg også veldig lyst til å finne Daniel og Simon. Fordi de er hyggelige, kule folk. Så ja, mitt liv er komplett. Jeg har møtt Daniel og Simon. Og nå har jeg funnet Sondre og Paps! Da blir det Thunder Coaster. Det blir ikke noe sånn. Det blir ikke rødt. Ja, vi sa ikke. Da er vi ferdig med å ta Thunder Coaster. Var det gøy? Ja. Ja, ristet veldig, men det var gøy. Taking all the life, it hits the spot.
Jeg fikk akkurat en kosebamse av to jenter. Tusen, tusen takk! Dere vet ikke hvor mye jeg setter pris på det her. Tusen takk! Tusen, tusen takk! Du er heldig, altså! Ja. Nå skal gutta kjøpe seg sukker. Det blir sukker. Nå står jeg her med to nydelige mennesker. Vil dere introdusere dere selv? Ja. Og du heter? Jeg heter Elise. Yay! Kan jeg få en tommel opp? Spin Spider er super. Oh my gosh, jeg har litt lite balanse. Var det bra, Elise Simon? Har det vært en fin dag? Ja. Har det vært en fin dag? Ja. Ja. Sånn, faktisk. Yes, tippt opp tommel opp. Jeg ønsker bare å takke alle sammen som har gjort denne dagen her. Kjempefin. Sondre og Paps, tusen, tusen takk for at jeg fikk henge med dere. Tusen, tusen takk til alle dere som har kommet bort og sagt hei, og sagt koselige ting, og gitt meg klemmer. Åh, dere er bare helt superfri. Jeg elsker dere, alle og enhver. Og en ekstra takk til dere som har kommet og gitt meg kjempekoselige brev og koser. Fy filleren, dere er helt fantastiske. Jeg er så utrolig glad i dere. Da fikk vi spørsmål om vi kunne ta outro, så da sier vi takk for denne gang. Hei! Da sier vi outro! Ha det! Ok, ha det blikk. 1, 2, 3. Ha det!